Der er en som kommer på skure, skure. Ja, jeg vet, jeg vet. Ja. Ja, jeg treffer, jeg trekker tilbake. Jeg er nede. Oi, du kommer en på bak dere med. Få dreppe han. Skal prøve. Ja, jeg tok han. Øystein, gå til Tommy med en gang. Er det en kartelle? Ja, men... Nei, jeg hadde han da. Jeg drepte han. Tror du med et forsvarsspill i fotball? Ja, det er noe av det samme. Zone forsvaret. Vi kjører tre bak. Der kommer han, der kommer han. Nei, Dalma. Nei, en pøl. Er det nokene? Er det nokene? Er det nokene? Ja. Faen, jeg tar. Jeg har to fiender, ja. Hvor du bør du få? Faen, lever de fortsatt? Jeg ser en. Ja. Vi har full kontroll på zona. Jeg traff en. Ja, da vil jeg rushe samtidig. Det er mer til høyre for deg, Lasse. Mer til høyre. Her nede? Nei, litt til venstre igjen med. Der ja, mellom treet og like med. Lasse, jeg går på. Oi, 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 oi. Han er ved meg. Han er rushet ned til høyre. Også. Han har flyttet også. Han har flyttet. Jeg ser. Ja, du har han til høyre for deg, Lasse. Der ja. Der, rett frem nå. Yes. Der. Woho! Jeg sto i blåsona og skjøyt, jeg da. Å, fuck. Han er bak meg. Ja, han er bak meg. Han er bak meg. Jeg springer opp der. Han er bak meg. Jeg har fått et første del. Kjør man. Nice. Han kom rett i... Bare sprang rett inn i meg. Good shit, good shit. Nei, der er folk. Ja, ja, ja. Kjør på. Woo! Bare ut og så seg ifra når du er nede og så... Ja, ja. Rusher jeg nede. Ja, da er jeg nede. Oi, han er bare... Her er han, her er han. Ja, ta han da, ta han da, ta han da! Faen! Ja, ja, ja. Faen, døde du? Kommer vi. To stykker på venstre siden av dem. Jeg kjører mot deg, tror jeg, på venstre siden av dem. Der nede, da. Fann, du var heldig, da. At du fikk det slags cover. Hei, jeg står med kassa der. Har du noe nå? Nei, du drar på den. Bakom treet der, da. Vi dreper så mye vi kan, da. Mens han loader. Vi tar en evig kamp. Ja, det er en evig kamp med hverandre, da, eller? Hei, de! Hei, de! Lander det. Er alle sammen på vei ned? Lære. Lære inn en kar. Protect me! Hallo, han! Ja! Du tok han. En rett bak. Ja, to stykker. Ja, og der, ja. Fuck! Gikk hjemme over den første rollen, men det er utenfor. Grymme samtykke skjøt. Jeg har en sekk her, hvis noe vi har. Flåsatt. Jeg løper etter en her med siten. Jeg tok en nevekam, heldigvis. Nå skal jeg bare slå den her ned. Nei, da. Nei, klokker igjen, han. Kom, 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 kom
fett hodet, liksom. Du må dukke inn først, liksom. Du, vi har folk nordist. Headshot. Fist. Ja, ah, nei, det... Ja, jeg ser henne, jeg ser henne. Skal vi se. I det huset der, på hjørnet der, så er det en jævlig. Blå? Jeg tok igjen. Det er flere, da? Ja, det var to. Med litt sånn wipe på det. Oi, oi, rett framfor oss, ser du det? Rett! Vi er på vei rett mot deg. Wow. Shit! Å, vi er litt høyeste bil. Å, oh, shit, vi må ut, vi. Ah! Ja, du har lagt båten her, da. To støkker, ja. Du får 5-5 meter. Ja, jeg skal bare prøve å hoppe ut et vindu her, men det hjalp meg ikke. Sånn. 2-55. Jeg borte av den retningen der, da. Det på vei rett. Jeg vet ikke hvor det var jeg, da. Bare være forsiktig, den var det. Neida, han bak ditt av huset her, så... Tror ikke jeg forventer at jeg kommer her. Jeg skal se om vi får. Nokka igjen. Oi, faen! Helvete, han nokka meg. Det er tre stykker i den kåken jeg er nå. Kom med bil! Skal vi lykke døra? Natt som ingenting. Det driver deg, Tommy. Ja, stopper her. Ah, jeg kjørte over meg! Fortere, fortere! Aaaaaai! Ah! Jeg flasha! Da du flasha meg i hvert fall. Ja, det var ikke meningen.